Forrige gang, side 56. Og side 56 i kompendiet, det sier noe om sammenhengen mellom nullpunkter og faktorisering, og da i dette tilfellet da, for en andre gradsligning. Vi skal snart gi en oversikt, ganske snart, over når vi skal bruke ABC-formelen og når vi skal gjøre andre ting. Men det vi kan huske på allerede nå, at hvilken sammenheng brukes ABC-formelen? Bare når det er andregradsligning. Bare når det er andregradsligning. ABC-formelen dug bare når vi har andregradsligning og ingenting annet. Vi skal komme tilbake til det, og et veldig godt spørsmål om vi har noen formel for tredje grad, og det blir tema i neste kapittel, så vi skal starte med nå. Men jeg vil bare repetere andre grad før vi går over på tredje. Så en andre gradsligning ser sånn ut. A i andre, det er maksimale eksponenten, og da finner vi nullpunktene til den ved hjelp av ABC. Og hvis du har en andregradsligning med en ukjent, hvor mange løsninger kan det maksimalt være da? To. Kan det være mindre enn to? Kan det være en? Kan det være ingen løsninger av en andregradsligning? Ja, det er rett. Dersom det er sånn at det ikke er noen løsninger av en andregradsligning, hva kan du si om det som skjer inne i kvadratrotstegnet på ABC-formelen? Det er noe negativt, ja. Inni kvadratrota, det er noe negativt inni her. Og hvis det blir noe negativt inni der, da er det ingen løsning til den andre gradsligningen. Hva det betyr grafisk da, at det ikke er noe løsning til den andre gradsligningen, hvis vi har for eksempel et koordinatsystem sånn, og så har vi for eksempel en smiley face andre gradsligning. Hvis det er negativt, inni kvadratrota, da er det ingen løsninger. Hva betyr det grafisk? Ja, hva det betyr da? At den krysser ikke x-aksen, nei. Så det må være noe sånt. Eller kanskje den er her ute for den saks skyld. Det går også bra. Men det er sånn at den i hvert fall ikke krysser den der. Den er ikke null, for hvis den er der, så har den null. Da er det f av x-en lik null. Den har ikke noe høyde. Så det er en sammenheng mellom hva som skjer inn under kvadratrota. Det betyr noe grafisk, det betyr noe her. Og hvis vi har en andregradsligning, og så finner vi løsningene x1 og x2, da kan den andregradsligningen faktoriseres. Men hvis det ikke er noen løsninger, vi får negativt til kvadratrota, kan da andregradsligningen faktoriseres? Nei. For det er ikke alltid sånn at en andregradsligning kan faktoriseres. Den andregradsligningen kan faktoriseres hvis og bare hvis at vi finner noe nullpunkt. Og hvis vi ikke har noe nullpunkt, så kan vi ikke faktorisere. Bare en liten test, skal vi se. Hvis vi har en andregradsligning f av x er lik x minus 3 ganger x minus 7, x minus 19. Er det der første, andre eller tredje gradsligning? Hvorfor er det en første gradsligning, eller hvorfor er det en tredje gradsligning, eventuelt? Ja, det er opphøyd der i første, ja. Det er rett. Men hvis vi ganger ut dette her og bruker pilmetoden, så får vi jo den gangen den, og det blir x opphøyd i. Så da har vi i hvert fall en andregradsligning. Og den gangen den blir x opphøyd i.
Første, og den gangen den blir? Første, og den gangen den blir bare et tall. Så det her er andre gradsligning. Uten å bruke ABC-formelen. Dere får ikke lov å bruke ABC-formelen her. Men likevel så vil jeg at dere skal svare spørsmålet. Har denne andre gradsligninga ett, null eller flere nullpunkt? Det er to nullpunkt, ja. Og hva er nullpunkta? Sju og... Så hvis vi kaller det ene nullpunkt nummer 1 for 7 og nullpunkt nummer 2 for 19, så ser vi at det er to nullpunkt her. 7 og 19. Hadde vi fått det samme om vi hadde brukt ABC-formel? Ja. Det har vi. Så enkelt i hånda i spørsmål. Er det en sammenheng mellom nullpunkt og faktorisering for en andre gradsligning? Er det en sammenheng mellom nullpunkt og andre grads faktorisering og nullpunkt for andre polynom av andre størrelser? Ja. La oss ta et eksempel. Hvis du har, la oss kalle den her g av x da, er lik 5 ganger x minus 57 x minus x pluss 2 x pluss 6, sånn. Er dette i første, andre, tredje, fjerde, femte eller sjette gradsligning? Ja. Hvordan vet dere det? Ja, det er fordi det er tre nullpunkt, det kan du si, men en femte gradsligning er jo, kan jo ha tre nullpunkt. Jeg tror det er rett det som blir sagt her. Spørsmålet er, hvorfor er dette en tredje gradsligning? Nemlig, og det skal jeg si høyt så alle hører det. Hvis du ganger ut dette her og bruker pilmetoden, så er den eksponenten med størst, den x med størst eksponent, x i tredje. Og så får vi en x i andre, og en x i første, og en x i nullte om du vil. Så hvis vi ganger ut dette her med hjelp av pilmetoden, da er den største eksponenten x oppe i tre. Så dette er tredje gradsligning. Hvor mange nullpunkt har denne tredje gradsligninga? Antallet er bare på jakt etter nå. Tre stykker, ja. Skal vi prøve å skrive opp hva det er? Hvis vi kaller x1 og et eller annet, x2 og et eller annet, og x3. Da ser du at det er lur notasjon. Vi har tre nullpunkt. Hvorfor kan vi ikke kalle dem x1, x2 og x3 da? Er ikke det lurt? Hva er det første nullpunktet? 57, ja. Hva er det andre nullpunktet? Er det 2 eller minus 2? Minus 2, ja. Bra. Og det tredje og siste? Bra. Bra. Hvordan vi ser det? La oss se på det her. Hvis vi nå setter inn for eksempel 57 her, så får vi 57 minus 57, og det er 0. Så uansett hva det her blir, uansett hva dette her blir, så blir det 0 ganger etter en annen, og det må bli 0. Så hvis vi setter inn her for x, x1, så blir det 57 her, og 57 minus 57, så blir denne 0. Og så blir det her, så setter vi inn x var 57, her blir 59. Og det her blir 63. Så da får vi 0 gange 59
gange 63. 0 gange 59 gange 63. Og 0 gange 59 gange 63, det er 0. Derfor så blir dette et nullpunkt. Et nullpunkt, det er den verdien av x der funksjonen blir lik null. Så det å finne et nullpunkt, da skal vi finne den x-verdien. Da skal den her få h av x da. La oss si at her er x1 lik minus 19, og her er x2 lik minus 14. Å finne nullpunktet til den funksjonen her, det betyr å finne den verdien av x, i dette tilfellet minus 19 og minus 14, den verdien av x som gjør sånn at funksjonen er lik null. Altså at h av x er lik null, det er nullpunkt. Og den er null for den verdien når x1 lik minus 19 og x2 lik minus 14. Så når vi skal finne nullpunkt i en funksjon, så betyr det finn de x-ene som gjør at den funksjonen vi snakker om er lik null. Og som sagt, nytten i det her, for eksempel i økonomisk sammenheng, hvis vi har en funksjon som gir noe av resultatet, og et resultat er jo inntekt minus kostnader. Og vi skal da finne eksempel hvor mange kvanta må vi produsere for at vi akkurat skal gå i null eller akkurat gå i balanse. Det kan være et relevant økonomisk spørsmål i forbindelse med det å finne nullpunkt. Det var side 56. Skal vi da bare gå på side 58? Vi tror vi gjorde det forrige gang. Gå på side 58. La vi si vi får oppgitt på side 58 at andre gradsligninga, side 58, x i andre minus x, x pluss 5, at den kan skrives på den formen her. La oss bare si vi får oppgitt det. Hva er nullpunktet til den nære andregradsligninga der? 1 av 5, ja. Så det greier vi å se på strak arm ved dette der, at vi trenger ikke gjøre noen regning. Man kunne vi ha funnet ut dette på en annen måte? ABC. Hvis du ikke har fått 1 av 5 når du har brukt ABC, hva da? Da har du gjort en feil et sted. For det at uansett om du bruker denne metoden, faktoriseringsmetoden, eller ABC, så må du jo gi samme svar. Det er flere metoder å gjøre ting på, og den ene metoden må jo gi samme svar som den andre. Bra. Og det vi avsluttet med, tror jeg, siste gang, det var det uttrykket her, konklusjonen vår, helt nederst på side 58. Dersom uttrykket er faktorisert, så greier vi, i hvert fall når det gjelder andregradsligninger og sånne ting, hvis det er faktorisert ganske mye, det er noe mennene her som gjør at det ikke er så utsagnet, det er ikke så enkelt som vi sier her, men jeg vil bare likevel la det utsagnet her bli så enkelt som mulig, og så kan vi se litt på situasjoner som er litt vanskeligere etterpå. Men dersom et uttrykk er faktorisert, så har vi umiddelbart også nullpunktene til uttrykket. I hvert fall det er fryktelig mye enklere da, da kan du nesten bare bruke styringmetoden, og så er vi i mål. Og som sagt, eksempler på det er jo her. Hvis vi har en andregradsligning som er på faktorisert form,
Altså på gangeform, noe gange noe annet. Så kan vi bruke stirremetoden her og se at nullpunkten her er 1 og 5. Side 59. Slår jeg opp der. Da kommer tredjegangsligningen. Side 59. Man ser dere nå at teorien blir på mange måter ganske lik da. Det er jo egentlig akkurat det samme. Og som sagt, hvor mange nullpunkt kan en tredjegradsligning maksimalt ha? Kan det ha to? Kan det ha en? Går det an at en tredjegradsligning har ett nullpunkt? Ja. Kan en tredjegradsligning ha null nullpunkt? Det tror jeg faktisk ikke at det kan, og la meg forklare hvorfor. Vi skal se på et eksempel på akkurat det. La oss se på et eksempel på akkurat det. Det her er en tredjegradsligning. Hva er det vi kaller Arne, Bjørnar, Klaus og David, A, B, C, D? Hva er det vi kaller det? Konstanter eller koeffisienter? Hva er det som er variabelen her? Hvor mange variabler, mange forskjellige ukjente har vi? Har vi en eller tre? En, ja. For det er bare en x. Så vi har en tredjegradsligning med en ukjent. La oss se det som står nederst på side 59, og den leser vi høyt sammen, tror jeg, for det er såpass viktig. Så jeg leser den høyt. Nullpunkter for tredjegradsligning. For en andregradsligning så lærte vi i tidligere avsnitt at det finnes eksplisitte formler for løsning av nullpunktene, altså ABC-formen. Så hvis du her skriver eksplisitt løsning, så kan du bare alle sammen skrive på der ABC-formen. Det er det jeg mener. Og så tror vi også vi kan skrive at det er ikke to, den ligningen her, 1,83, er ikke det ABC-formelen er da? 83, ja, det er ABC-formelen, slik at på side 59 så kan dere også skrive en pil dit nå til ABC-formelen. For en tredjegradsligningen finnes faktisk en tilsvarende formel, men den er så stor og stygg og komplisert at den er ikke et tema i dette kurset. Hvordan ser du? Jeg vet ikke. Men det kan vi fort finne ut da. Jeg har den ikke i hodet da. Men det jeg ønsker at vi har i hodet, og som i hvert fall jeg har i hodet, og dere er jo etter hvert oppi, det er ABC. Den kan vi ha i hodet, for den lærte vi også på videregående, gjorde vi ikke det? Alle har hørt om den fra videregående. Ja. Mens tredjegradsligning, den er så stor og stygg at den liksom glemmer vi. For det er så mye teknisk bak den. Men man kan likevel løse en tredjegradsligning med en faktoriseringsmetode. For eksempel polynomdivisjon. Og det er tema i neste avsnitt. Så nå vil jeg bare vise dere et eksempel, for det blir så mye teori i dette her, at jeg vil vise dere et eksempel. Så jeg vil at alle sammen slår opp på side 60, og så gjør vi det eksempelet sammen. Eksempel, side 60, det er altså tredjegradsligning. La oss se på tredjegradsligninga, f av x. X i tredje minus 3 halve gange x i andre minus 2x pluss 7. Hva er koeffisienten for den her? 1, ja. Og der? Minus 3 halve, ja.
Og koeffisienten foran her. Så hvis vi skal skrive det her, som er på formen, som er på formen, f av x er lik a gange x i tredje, pluss b gange x i andre, pluss c gange x, pluss David. Så det betyr at vår ener, eller vår a, er den som står der, og hva er det som står der? En ener. Og så er det hele den karen der. Det er b. Der kan dere skrive på hvis dere vil. Det var plass til, er det ikke det? Så skriv gjerne på dette. Og se hva er det. Minus 2, ja. Bra. Og den d-en da, den er enkel. Den er 7. Og det jeg har lyst til å gjøre nå, jeg har bare lyst til å plotte den der, og se hvordan det ser ut figuren, og så gjør vi litt betraktninger etterpå. Så hvis vi plotter den, så får vi det som vi får på side 61. Og la oss se på den her side 61. Dette er figuren. Og da vil jeg skrive her. For å plotte denne figuren, så må vi gjøre hva for noe? Når vi skal plotte en sånn funksjon, uansett hvordan funksjonen det er, til og med om det er så enkel funksjon som en rett linje, så er vi nødt, og det finnes ikke unntak, hverken på øvingene eller i desember, så er vi nødt å lage en tabell for oss selv. En hjelpetabell. Det betyr at vi skriver en x der og en f av x der, og så velger vi lure verdier, og det kan være litt vanskelig. Men det skal vi trene oss på. Og hvis vi ser på figuren, så ser vi at hvis vi begynner med minus 2, og så velger vi minus 1 og 0 og 1 og 2 og 3. Og kanskje vi må ha flere verdier. Mest sannsynlig så må vi sikkert ha flere verdier, men nå skal vi bare vise dere prinsippet. Så dette her, det er på en måte velger vi. Dette er valg. Dette kan vi skrive sånn. Vi tror det skal være plass der på side 60 eller 61. Kan dere bare lage en sånn tabell sammen med meg? Valg. Velg selv. Velg selv. Det er et veldig godt spørsmål, og spørsmålet er et fantastisk godt spørsmål. Hvordan tall skal vi velge her? Hvordan skal vi se at vi velger det ene eller det andre? Og det er ikke så veldig lett, så jeg kommer til å hjelpe dere, både på øvingene og ellers. Men det er litt prøving og feiling, altså. Du må litt sette inn litt tall, og så begynner vi å se sånn noenlunde hvordan den ser ut. Ja, da er dette lurevalg. Men det er et kanongodt spørsmål. Men jeg skal hjelpe dere mye med det her, både på øvingene og ellers. Så det tror jeg skal gå bra. Men la oss si at vi har funnet lurevalget da, for det skal hjelpe dere med. Da må vi sette inn her. Da må vi regne ut da. F av minus 2. Må regne ut. Da
La oss ta da. F av minus 2. Da må vi sette inn minus 2 for x. Og så se. Den forlanger altså at det skal være true begge verdier. Tilsvarende f and false og false blir. Og så den siste var true og false blir false. Så en boolsk verdi kan ha to verdier. Ja, nei, true, false eller 0, 1, for å si det sånn. Og vi kan kjøre logisk uttrykk på det her. Men det her òg, på norsk, så har vi litt problem. For òg kan bety, av og til bety òg eller. Sant? Sant? Hva vil du ha til middag? I dag har vi fårikål og laks. Ja, jeg vil ha fårikål og laks. Nei, det er ikke meningen, sant? Det er egentlig mener kelleren eller det. Men han sier òg. Men i matematikk og i programmeringsspråk så er òg en absolutt operasjon. Helt klart definert. Så poenget er at hvis den er tru, og den er tru, så går vi inn i den setningen. Og siden bok er stjerne, og å er stjerne, så er de to her like så pass. Du har helt rett. Vi går inn i den setningen der neste gang. Og hva gjør vi nå? Nå kjører vi et datasett mot databasen der vi henter absolutt alt. Stjerneformuleringer? Ja. Stjerne, refererer det til noe du har lagd, eller er det en generell formulering? Nei, det var et veldig godt spørsmål. Og der ser jeg en liten grunn til forvirring. Og for å unngå forvirringen, nå må dere få lov å ta en backtrack. Glem den stjerneste. Det er et SQLO. Det betyr alle kolonnene, altså alle variable. Leveringen bestod, så vidt vi husket, av bok og antall og dato. Både bok, antall, dato. Hvis jeg bare hadde trengt bok, så kunne jeg skrevet bok her. Jeg kunne skrevet bok, komma, antall, komma, dato. Men det gidder ikke jeg. Jeg skriver stjerne istedenfor. Som oftest henter vi alt. Hvis du har en veldig svær tabell, vi har noen sånne i industrien, sånne svære kundetabeller, ordetabeller, så trenger jeg kanskje bare kundenummeret. Da sier jeg select custom. Men altså, det er jo sikkert noen ville merke forskjellen om du hadde gjort det. Vi kaller det alle istedenfor. Vi bare sier SQL bruker stjerne for alle, Google bruker stjerne for alle, men ikke sikkert våre brukere forstår det, så vi lar de skrive alle. Og da må jeg selvfølgelig rette overalt når jeg har brukt disse stjernene, men vi gjør det, for da blir det litt mer fornuftig program. Så må jeg huske å rette den andre versjonen. Yes! Ok, så nå er den alle, og den er alle, og true and true er true, så da går vi inn der. Og så går vi ned hit, og så teller vi opp. Og hva teller vi opp nå? Alle bøker. Hallo. Ok, den virket. Vi gidder ikke se på. Så går vi tilbake hit, og så skriver vi 2011 her. Den er alle. Den er 2011. Hvilken setning utfører vi nå neste gang? For den. Men det her er det som er programmering, og det er ikke så mye mer enn det. Ok, hva var CMB-bok? Alle. Neste setning, er det den? De som stemmer.
er alle. Sant? Hvis alle liker alle, er vi enige i det? Den er tru, da utfører vi den. Er den. Og hva gjør vi nå? Jo, nå sier vi kjør et rekkosett, hent alt fra levering, unntatt hvor år er det oppgitt året. Og hva jeg gjør? Jo, det er 2011 sin oppgave. Vet jeg at jeg har noe? Hva hvis det var stjerner? Det vil jo her gå i dass. Hvis år jeg vet at bok er lik alle, altså alle i stedet for stjerner, jeg vet at bok er lik alle, derfor går jeg inn hit. Jeg vet at år kan være alle, for hvis både bok var alle og år var alle, så ville jeg gått inn her. Så det er tilfellet. Vet jeg at bare en av de er alle. Hvis jeg ser en bok som er alle, da må år ha verdi. Og hvis år er alle, da må bok ha verdi. Da søker jeg på bok. Her fikk jeg lagt inn en setning. Så at, ja, nå kan ikke vi se på setningen, så det er dumt. Det er fordel å ha en string. Da kunne vi vise stringen og hva som var i den. Sånn. Så nå har du på en måte gått glipp av en sjekkmulighet i og med at du har kjørt rekkosettet. Men vi kan kjøre det ut, og det blir sikkert rett. Vi så vi fikk noen mindre tall nå. Alle bøker 2011. Så skal vi ta det siste tilfellet. Ok. Bok er Turbok Ålesund, og er lik 2011. Hva blir neste setning nå? Opp med hendene, det er ikke lov å være unnvikende. Bok er... Hva blir neste setning nå? Den. Ditt. Er å lik alle? Nei, for å er 2011. 2011 er ikke lik alle. Da går han helt ned hit. Og så nå er maskinen veldig lettet. For her er det ingen begrensning. Så hvis det er tilfellet, gjør du det. Hvis det er tilfellet, gjør du det. Hvis det er tilfellet, gjør du det. Ellers så gjør du det her. Og hva gjør vi nå? Jo, nå henter vi alt, så sant bok er lik Turbok Ålesund, og så sant år er lik 2011, eller hva det var vi gjorde. Så dette er hernet. 1. Det var veldig kjekt å ha variant. Det andre er at jeg brukte litt flere programsetninger. Er å bare gå ut her. Gå ut her. Nei da. Da er vi tilbake i vår gode gamle versjon. Kan så koden ut. Lugger inn og sånt. Så vi klarer. Men jeg synes det her. Vi skal innføre enda en variabel der, sant? Nå tenkte vi skulle gjøre en liten filleting. Kunden på det programmet sier kjempefint med den månedsoversikten, men kan ikke du lage en kvartalsoversikt da? Hva sier vi? No problem, sier vi. Og en lang, kanskje vi har plass til flere bøker. Yes, så skal vi bort hit. Ctrl-C-V. Vi kaller den
Hvis n er mindre eller lik 3, den jeg tror det her virker. Det er en håpefull. I kvartalet, sant? Ja. Kjempebra. Tror jeg programmet virker nå. Nå har vi laget kvartal, og vi skal, i neste time skal vi gå. Kom igjen, hvorfor ikke du trekke ut den der? Det er fantastisk hvis det virker. Da vi kan ta en bibel først. Den gikk bra. Feil. Ja. Det synes jeg virket. Yes, der er vi kvartalsoversikt. Så nå har vi gjort det.
I neste time skal vi forklare hva vi gjorde, og så skal vi ja, kvart over. Ja. I søkefeltet? Ja. Da får du visst. Vi tar opp i neste time. Ja, vi tar opp i neste time. Jeg må se. Verdien her, 0. Ja. 1. Og i så fall returnerer du tru. Hvis du har litt tid, skal jeg lage noe for deg. Ja.